Denne forelesningen handler om følgende spørsmål. Hvordan få mer motivasjon og selvdisciplin? Det er veldig mange, over halvparten av MF-studentene svarer det på sånne læringsmiljøundersøkelser vi har, at de trenger og ønsker at de hadde mer motivasjon og selvdisciplin for å få til å jobbe mer, da. Så det tenkte jeg å si en del om nå. Og jeg har skrevet for ikke så lenge siden en bok om fri vilje. Og liksom frihet og valg og den slags. Jeg har lest en del om motivasjon, hva er det som motiverer folk. Jeg har lest både sånn psykologiske undersøkelser og sånn hjerneforskning på belønningssystemer i hjernen og alt mulig sånt. Så dette er basert på forskjellige typer forskning om motivasjon og selvdisciplin. Jeg skal begynne å si noe som er litt sånn fundamentalt, tror jeg, eller litt sånn viktig. For man tenker gjerne liksom, jeg trenger å få mer motivasjon, mer viljestyrke og liksom booste opp det, og da kunne ting blitt bedre. Men det er fryktelig vanskelig å få til, å få jobba veldig opp den der motivasjonen og selvdisciplinen. Og det viser seg at det er mye mindre effektivt enn litt mer sånn enkle og konkrete teknikker. Det er mye bedre hvis du kan få til noen sånne kvikke teknikker på å få ting gjort, enn å prøve å si nå skal jeg fyre meg opp sånn med motivasjon og glød og den slags. Og det skal jeg gi litt sånn belegg for nå da. Men dette er jo egentlig en god nyhet. For hvis du tenker, oi, nå skal jeg virkelig skifte karakter og bli en viljesterk person som er full av motivasjon og glød, så er ikke det så lett, men det er heller ikke nødvendig for å kunne bli mye bedre til å studere og til å få gjennomført ting. Så jeg skal fokusere mest på sånne konkrete teknikker, men si litt også om motivasjon, for det finnes til og med teknikker for å få litt bedre motivasjon og viljestyrke. Så det skal jeg altså snakke om nå. Og jeg skal begynne med noe veldig vesentlig. Ja, da forteller jeg først om den forskningen som ble gjort da. Et stort og sentralt punkt som man oppdaget en gang man skulle prøve å forske på motivasjon. Da hadde man en svær gruppe mennesker, og så leide man inn folk som skulle være sånne supergode motivatorer, og de fortalte om... Og så var det første runde da, så var det om trening. Altså det handler om hvorfor det er bra å trene. De fikk masse sånne der, skulle peppes opp, nå skal vi begynne å trene, kom i form, dette er supersunt, du lever mye lenger, masse motivasjon. Så skal vi trene, folkens. Og så delte de gruppa i to, og så sa de til den ene gjengen, ok, go ahead, sett i gang og trene. Nå skal dere trene fremover, og så ses vi igjen om en... Altså, de hadde flere punkter da, hvor de sjekket hvor mye de får trent, og så videre etterpå da. Men den ene gruppa, de fikk altså beskjed, nå har de fått inspirasjon og foredrag og alt mulig sånn. Gå hjem og tren. Den andre gruppa, som også hadde hørt samme foredrag da, men da sa de til dem, skriv opp i boka di eller i kalenderen din eller sånn, noen tidspunkter, da skal jeg trene. Så bare sett opp i kalenderen din noen konkrete tidspunkter hvor du skal trene. Og de gjorde det samme med en gruppe damer. Da var det bare kvinner, for da handler det om brystkreft, undersøke seg for brystkreft, hvor viktig det er, og hvor stor risiko det er for å dø, og alt mulig sånn. Så de fikk igjen masse motivasjon og sånn. Og igjen sa de, delte i to og sa, ok, nå skal du jevnlig sjekke deg for brystkreft. Mens den andre gruppa, da sa de, skriv opp i kalenderen din. Da og da og da skal jeg liksom sjekke meg, og huske å sjekke om jeg har noen klumper i brystet eller noe sånt. Og det de da fant ut var jo at disse som skrev opp i boka, da var det liksom enormt mye høyere prosent av folk som faktisk gjorde det. Hvis du hadde sånn at, ja, jeg må trene, jeg skal trene en eller annen gang, så blir det bare skyve og skyve, men man får ikke gjort det. Mens hvis du faktisk har skrevet opp et tidspunkt i boka, så blir det gjort. Og mest ekstremt var det når de prøvde med en gruppe hjemløse, og sa du skal skrive en jobbsøknad, og de hadde igjen hvorfor det er viktig, og lalala, motivasjonsforedrag, og så den ene gruppa, gå hjem, skriv en jobbsøknad, og den andre gruppa, sett opp et tidspunkt, altså planlegg for deg selv den dagen på det tidspunktet, da skal jeg skrive en jobbsøknad. Og da var det faktisk 100% av de som skrev et tidspunkt lavde en jobbsøknad, og 0% av de som ikke skrev et tidspunkt fikk lavde en jobbsøknad. Så første punkt jeg tenkte å skrive her var, skriv opp konkrete tidspunkt. Tidspunkt. Skal vi se, sånn. Lag avtaler i kalenderen. Da skal jeg lese, da skal jeg planlegge den oppgaven, eller da skal jeg skrive den oppgaven, eller et eller annet sånt. Så er det utrolig mye enklere å få gjort det. For det er liksom noe med hele innstillingen, sånn. Det står der, og du rydder tida og sånn. Men sist det er liksom, jeg skal bare gjøre det. Dette har jeg i hvert fall veldig god erfaring med selv også. Altså hvis jeg vet, jeg må rydde den boden, eller jeg må rydde der, og så videre, en eller annen gang, så skyver. Mens hvis du har skrevet opp, og rydda tid til det, så er det veldig mye lettere å få gjort det. Altså bare, senest i går,
Da hadde jeg skrevet på kalenderen noe jeg skulle gjøre, som jeg har skjøvet på kjempelenge. Samme med... Nei, da glemte jeg det, men samme det. I alle fall, det er veldig lurt å skrive det opp. Så er det en ting som er enda bedre, eller noe som kan komme som et resultat av dette, det er hvis du kan få gjort noe til en vane. Hvis du for eksempel har det sånn at du trener hver tirsdag klokka 5, da jogger du en tur eller går i styrkerommet eller et eller annet sånt, så er det utrolig mye lettere å faktisk få tatt en joggetur eller faktisk få trent og så videre, enn hvis du sier jeg må jogge mer. Og hvis du hver gang du liksom, du må sitte i sofaen og motivere deg for å gå ut og jogge, så er det veldig ofte at det ikke blir noen joggetur. Men hvis du har fått en vane, ok, hver tirsdag så jogger du klokka 5, så er du helt annen måte innstilt på det, og du kommer deg ut, selv om det kanskje regner litt og så videre. Igjen i hvert fall er det helt tydelig min egen erfaring, altså at i de periodene hvor jeg liksom har et fast tidspunkt, hvor jeg trener og det kommer inn som en vane, så får jeg trent. Mens hvis jeg ikke har sånn, hvis det ikke er system i det, så får jeg trent mye, mye mindre. Og det samme med lesing. Hvis du får inn sånn fast rutine, så er det mye lettere å få gjort det. Og tingen er at da liksom går, du må ikke ha masse aktiv innsats for å liksom overbevise deg selv om at det skal gjøres. Du gjør det bare med sånn på autopilot. Så derfor, hvis du kan, når du skriver opp tidspunkt, hvis du kan prøve å skrive samme tidspunkt hver uke, ikke sant? Hver dag klokka 9 så begynner du å lese, eller hver dag, hver tirsdag klokka 5 så skal jeg jogge, eller et eller annet sånt. Få inn en eller annen vane, så er det veldig mye lettere å faktisk få gjort det. Så, det var et par sånne der, det med å få ting inn på autopilot, som er viktige sånne selvdisciplinsting. Så skal jeg si litt om sånne motivasjonsting også, altså hva som gir litt sånn positiv glød og belønning i hjernen og sånt, og gjør at det er lettere å få ting gjort. Det første er at vi blir veldig motiverte av å lykkes. Hvis vi føler at vi får til ting, at vi er gode, dette funker, så får man lyst til å gjøre det mer. Så derfor er det fint å prøve å se om man kan få til det også i sitt studiearbeid, og se om man kan sette seg mindre mål, gi seg selv frister og så videre, og føle at man lykkes. Nå fikk jeg til det, nå skrev jeg det, nå leste jeg det, nå leste jeg ferdig den, og så kjenner du at jeg får til ting, det går bra, så får du lyst til å gjøre det mer, enn hvis du sier, åh, dette klarte jeg ikke. Det var... Ting du er dårlig i, har du ikke så lyst til å gjøre mer av, mens ting du er god på, får du lyst til å gjøre mer av. Så derfor er det fint å prøve å sette seg en del sånne frister og mål og alt mulig sånn, så du kan kjenne, få gleden av å lykkes med det. Men en viss fare i, hvis du setter deg for store mål, så føler du at du mislykkes, og så blir du demotivert. Eller hvis du setter veldig enkle mål, jeg skal lese en side, og så tar en dag fri, altså, så går det litt for tregt. Så det gjelder å finne den rette balansen, finne rette mengden mål, så at du har liksom litt å streve etter, men samtidig kan få det til å lykkes. Et punkt som henger litt sammen med det, er det å dele opp. Altså, da sa jeg at du kunne dele opp arbeidet, men det er også generelt når du skal gjøre ting som å skrive en stor oppgave eller lese en hel bok, og, altså generelt i livet. Hvis du har litt sånn store oppgaver, så kan det føles som en bøyg, og du kommer ikke i gang. Men hvis du deler opp i mindre, så er det mye lettere. Ok, men da gjør jeg første og andre nå. Altså, det kan jeg jo begynne med i hvert fall. Så tar du litt mindre biter, og så føler du at du lykkes, for da har gjort det og det og det, og så er det mye lettere å få gjort hele greia hvis du deler det opp. Så del opp, sett i gang, føl at du lykkes. Egen motivasjon. Det handler om at det er mye lettere å få gjort ting hvis du føler at det er du som vil gjøre det. Nå gjør jeg dette fordi jeg har bestemt at dette er noe jeg vil gjøre. Mye lettere å få gjort ting, og man føler mye mer motivasjon og glede ved å gjøre det. Så hvis du bare tenker liksom, åh, har det elendig hjemme, fit oss, de studiekravene og denne oppgaven, jeg må lese det til eksamen, og hvis du føler at du får liksom bare trøkket krav utenfra på det, åh, for må jeg gjøre dette, så er det veldig lite motiverende. Men hvis du tenker, dette er et fag som jeg vil ta, altså bruk rett og slett tid og spør deg selv, hvorfor er det jeg går på dette kurset, hvorfor er det jeg går på dette faget, hvorfor er det jeg går på den skolen, og tenker, jo, for jeg har lyst til å ha en spennende jobb med dette, jeg har lyst til å lykkes på, jeg har lyst til å bli flink til å skrive, jeg har lyst til å få en bra jobb, jeg har lyst til å gjøre det bra på eksamen, altså bare lav en liste og finn på alt av
gode grunner. Jeg trives her i dette miljøet, jeg liker å gå her. Så hvis du føler at dette er noe som er sjefen i mitt liv, dette er noe som jeg vil, som jeg gjør nå, får du mye mer sånn boost og glede av å gjøre det, og si liksom, ok, nå er jeg på vei mot et mål som jeg har satt for meg selv. Da blir du mer motivert og glad. Positiv tenkning. Og da mener jeg ikke sånn der det er alternativ religiøs, bare tenk på penger og så kommer det ut fra universet og så videre. Ikke sånn type positiv tenkning, men sånn type positiv tenkning som det er gjort mye forskning på, som de bruker mye i idrett og så videre, hvor det handler om å tenke altså realistisk og sant, men allikevel positivt. Dette kan jeg klare, jeg blir stadig bedre, jeg får til ting, dette går bra. Har helt genuin, målbar, positiv effekt. Dokumentert i bøtter og spann, la meg ta et komisk eksempel. En gruppe som de delte i tre, og så sa de til gruppe nummer en, dere skal ikke gjøre noen ting. Gruppe nummer to, dere skal ta push-ups, masse push-ups jevnlig hver dag. Og gruppe nummer tre, dere skal bare tenke hver dag, tenke på at dere tar push-ups. Og så lot de det gå en stund, og så sjekket de som ikke hadde tatt noen push-ups, de var ikke blitt noen flinkere til å ta push-ups. De som hadde tatt masse push-ups, de var blitt mye bedre til å ta push-ups. Men de som bare hadde tenkt på at de skulle ta push-ups, de var også blitt ganske mye bedre til å ta push-ups. Selv om de altså ikke hadde tatt noen push-ups, de hadde bare tenkt at de tok push-ups. De var ikke blitt så gode som de som faktisk tok push-ups, men allikevel overraskende mye bedre til å ta push-ups, bare ved å tenke og se for seg at jeg tar push-ups. Stor og sterk. Så også hvis du tenker mer sånn positivt, dette går bra, jeg klarer eksamen, jeg blir flinkere og flinkere og så videre, tenker sånn positivt for deg selv, så er det også lettere å gjøre det, lettere å komme i gang, føle større glede ved det. Så bare det å rett og slett gjenta ting for seg selv, se for seg at det er det du, når du tenker, hjernen skiller ikke så godt mellom når du bare tenker at du løper, eller når du løper, eller at du tenker at du vinner, og når du vinner, det skaper mye av de samme tingene i hjernen. Så bare det å tenke en del ting mange ganger, gir sånne gode vaner og mønstre og positive rutiner i hjernen. Da. Så har jeg, får jeg sånn, og så skriver jeg blodsukker. Høres jo også helt banalt og enkelt ut, men igjen, masse forskning altså, på motivasjon, viljestyrke. Utrolig mye lettere hvis du har høyt blodsukkernivå enn hvis det er lavt. Og det er også kjent på, altså hvis du er trøtt og lei, og liksom, å, nå skal du sette i gang med den kjedelige oppgaven, eller et eller annet som føles som en bøyg, så orker du ikke utsetter. Mens hvis du er mett og god og glad, ok, nå er jeg klar, nå setter vi i gang, nå tar vi dette her. Masse tester på at folk ikke får gjort ting hvis de har lavt blodsukker, så sørg for å liksom spise jevnt og trutt, og selv hvis du vet, nå skal jeg sette i gang, gjør noe litt stort, litt vanskelig. Ikke vær sulten og lei. Ikke vær sulten og lei og trøtt og tørst og så videre, men vær mett og glad og full av vann og mat, så er det mye lettere å faktisk få gjort det. Ja, til og med viljestyrke, altså til og med viljestyrke er mye lettere når man har blodsukker oppe. Skulle alt dette svikte, eller som en ekstra, eller alt mulig sånn, det er også mulig med form for selvtvang. Det er jo gamle historien om, altså det er vel Odysseen med, altså Odysseus som er ute og hører sirenene sang, disse damene som man må ikke bli sånn, binde seg selv til masta for ikke å liksom bli lokket bort da. Men det går an på ulike måter å utforme litt, utøve litt sånn type selvtvang. Jeg husker for eksempel for et par år siden så skulle jeg løpe sentrumsløpet, da hadde jeg liksom ikke jogget noe på lenge og så videre, men jeg sa litt her og der, og liksom jeg skal løpe sentrumsløpet og begynte å si litt om ja, jeg har som mål, dette skal jeg klare på under 50 minutter, kanskje jeg skal sette 45 som litt sånn ideal. Liksom, når jeg kjente at dette er sagt til mange, mange kom til å spørre noe, ja, sånn gikk det, hvor fort løp du, og alt mulig sånn, så kjente jeg liksom mer og mer, jeg må ikke, nå må jeg jo faktisk komme ut, så jeg løp jo en mil annen hver dag, og klarte da målet, eller løp på 45 minutter, men jeg liksom hadde gjort litt selvtvang da, i å liksom annonsere litt, så det går an å liksom enten vedde penger med folk, eller altså, gå litt høyt ut og liksom, risikere litt, da, og finne måter å tvinge seg selv på til, ja, men nå må jeg jo faktisk få en god karakter på den eksamen, eller ja, et eller annet sånt. Da. Ja, det var en liste med punkter, og jeg tror særlig viktig, nå kom jeg på hva jeg skulle si i sted, det var det der med et tidspunkt hvor du skal gjøre det. Før så pleide jeg alltid å følge med på diverse sånne serier eller ting på TV, og fikk alltid sett det og jevnt, og jo, men hver tirsdag klokka 9:30 så er det det, eller et eller annet sånt.
Men så fikk jeg sånn her Kanal Digital-boks, og kunne bare sette på opptak og tok opp på boksen, og nå får jeg aldri sett noen ting på TV. Altså, all det serien har tatt opp, ligger på boksen, boksen er full, jeg får ikke sett noen ting, fordi jeg har ikke liksom et konkret tidspunkt da skal jeg gjøre det, jeg kan alltid bare gjøre det senere. Og det er en veldig stor fare når du er student, og leser, og skal gå på forelesninger, så tenker du, ja, men jeg kan lese senere, eller hvis det er forelesninger, særlig forelesninger på nett, ikke sant? De kan jeg se senere, så får du ikke gjort det. Så skriv opp i boka di, skriv opp forelesningene, sånn at du går på din, skriv opp, jeg skal lese da og da, jeg skal skrive oppgave da og da, da får du faktisk gjort det. Men hvis du bare skyver og skyver og skyver, så får du ikke gjort det. I hvert fall er veldig mange mennesker sånn. Så her er da en del sånn konkrete tips og råd til motivasjon og selvdisciplin, og det var det jeg hadde å si om det temaet.